Gunnar Hansen, dere har gjerningsmannens DNA-profil. Hvor mange menn har dere nå tatt blodprøver av? Nå har vi tatt til sammen ca. 330 blodprøver i denne fasen. Vi har jo hatt en tidligere fase i etterforskningen her også, men til sammen så har vi nå passert 330. Hvem er det dere tester? Ja, Hvilke kriterier er det man går ut fra? vi tester folk som har vært i kontakt med RAM. Det er jo litt viktig å påpeke her at folk ikke nødvendigvis er under mistanke for det om de blir spurt om de er villige til å avgi en blodprøve. Det er nok at de har kjent RAM, og vi vil gjerne da ta en blodprøve for å eliminere folk vekk fra saken. Og det gjør det jo da lettere for oss i og med at vi da står igjen med mer interessante ting, slik at vi kan få luka vekk det mest uinteressante. Kan man nekte å bli tatt blodprøve? Ja da, det kan man nekte. Hvis man gjør det, så er det kanskje litt mistenkelig. Nei, jeg vil ikke si det. Det er klart det kan være flere grunner til at man nekter å avgi en blodprøve, men det er klart hvis noen nekter og vi allikevel ønsker, så må vi gå til en siktelse, og det er klart da må vi ha mye mer bevis for å gå til en siktelse i en drapssak. Det er ikke bare i Larvik-området dere nå tar blodprøve av menn heller? Nei, det er litt viktig for oss, fordi at Larvik, Vestfold generelt, er jo et av landets mest befolkede områder, og det er klart at gjerningsmann behøver ikke nødvendigvis å være fra Larvik. Vi har Grenlandsområdet, vi har lenger nord i Vestfold, så vi ber også om at folk som bor utenfor Larvik tipser oss i denne saken. Katten til Ram, ble den drept før eller etter gjerningsmannen drepte Ram? Det har vi ikke lyst til å kommentere noe videre. Det er klart det er ganske unikt at politiet har gitt ut så mye opplysninger fra åstedet i en drapssak. En del av grunnen til det er jo at saken allerede har hatt en liten runde i retten. Men også vi har valgt å gå ut og bekrefte en del ting, slik at folk kan danne seg et bilde av gjerningsmannen, og dermed ha et bedre grunnlag for å tipse politiet. Tenke seg hvem gjerningsmannen kan være. Og så ønsker dere selvfølgelig tips om disse to mennene som er observert i hagen før drapet. Ja, det er viktig for oss. Vi har 2 menn som er observert en uke, eller mer enn det også, i haven til Ram. Og de har vi ikke kontroll på. Kan du hjelpe politiet med Ronald Ram-saken? Ring etterlyst 2300 51 10.